Pappa, nå kjører du litt for fort. Jo, men akkurat her er det veldig oversiktlig. Så det du sier er at ingen regler er absolutte? At alt er gjenstand for tolkning? Gjelder det også lekser, kosthold og innetider? Hva med stilling i butikk egentlig? Nei, altså, det blir ikke helt... Jeg er glad vi hadde denne samtalen. Flertallet holder fartsgrensen. Gjør du? Hilsen Statens vegvesen.